Det er det jeg skal unngå nå, ikke sant? Ja, da er to blokker og så den oppå. Hva er du egentlig ment da? Ja, greit. Oi! Oh god. Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god, oh god. Oh god, oh god. Du har ikke 6 emeralds på, Anders. Oh god. 6 emeralds? Jeg har ikke dem på meg, men jeg har dem i en... har dem sikkert tilgjengelig en plass, ja. Nei. Det, ja. Ah! Nei! I posten min! Nei! Du oppdater streamen din, Kim. Vær så snill. Nei! Sprengte du posten din nå? Faen! Hva i helvete har du gjort nå? Åh, god, nei, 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 nei! Nei! Oi, nei, nei, nei! Oh my god, hele posten er borte. Hæ? Nei! Har du det, Jasse? Det er huset jeg bytte. Oh my god! Nei, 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 nei! Nei! Oh my god. Kim, hva er det som foreskjer her? Nei, streamen hennes fungerer ikke, så du... fortsetter en gang. Nei, vet du hva? Det er jo... Oh no! Det er jo... Hva som har skjedd her, Kim? Hvordan klarte du tynt på ditt eget hus? Jeg vil ikke snakke om det. Tynt du på huset sitt? Ok. Jeg tror... vi er good. Det er vi. Åh, håper overworld ikke funket. Skjøt du en pil med armbrøstet du har i hånda? Hvordan armbrøst? Jeg vil ikke snakke om det.